sommeren. Ja, Gaute Vetti da som viser her hvor ballsikker han er. Vender fint opp, blir tatt tatt der. Jonsson. Pellegrino. Det samstedt. Vetti. Her ute på kanten for hvem han går nå. Den går ut forbi Lillestrøm-supporterne som har tatt turen oppover. Det en ganske lang tur. Skal ha kredd den gjengen som... Ibrahimai som ikke klarer å få den ballen ut på venstre kanten, for der var det enorme rom. Det har vært en del rom på Lillestrøms venstre side I løpet av de første 7-8 minuttene. Nå har ikke fått ballen ut dit så langt. Bodeglim-spillerne de roper og skriker nok en gang. I det dommeren ikke gir noe frispark denne gangen heller mot Fridjonsson. Og Lillestrøm, da må tilbake igjen og jobbe I boksen sin. Ja, så kommer passningen, og de har fint hos, hos en Glimt-spiller. Altså LSK Lillestrøm må få til I vendingen der mot isolerte kanter, wingbacker. Så Vetti. Den Bangomo. Ballen, selv om dette var en litt annen situasjon da. Uten at det skal være helt sånn knallharde på det. Kan ikke bare innføre det, men en litt... Frispilling av Bodø Glimt. Mangler noen relasjoner der.